Hey, Chick, yeah. Who got it? Bierko, Mladá Boleslav, Vinomer, et nol, mot, Jose, Energie, Karlovy Vary. De var et mål på perioden, andre perioden. Robert Lantoshi fra Team Sødlund og André Roman. Er 24 inn. Og det er alt. Andre matcher. Skåler Pilsing. Vinner mot Sparta Praha med 3-2. HC Dynamo Pardubice vinner med 7-3 over Vikovice. Også Larry Trinets vinner med 4-3 mot Olmuts, og så videre. Det var en kort video, men jeg håper at du liker det. Prenumerer på denne kanalen, og vi ses!